Hei alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Nei, det pleier jeg aldri å si. Eller hva er det jeg pleier å si egentlig? Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. Jeg gleder meg sykt mye til denne videoen her. Because I love clothes. Som du sikkert har skjønt på titel, så er dette her en video i samarbeid med Junkyard. Og jeg bare fikk den pakken i posten, og nå har lugget der i et par dager, og jeg bare setter på den og bare, åh, jeg er nødt til å filme denne videoen. Jeg har ikke fått filmet den før nå, så endelig. Så jeg gleder meg til å åpne den. Jeg har liksom ikke litt åpnet den engang, så ja. Så jeg tenkte egentlig bare å pakke opp og se, og så prøve det på, og vise det til dere. Og så må dere følge med i slutten av videoen, for da kommer jeg med en rabattkode til dere. Og jeg kommer til å linke alle produktene under, så hvis dere har lyst til å være like kule som meg, så må dere bare trykke på linken og buy it. Ok, jeg er så excited, jeg bare lyst til å åpne det med en gang. Så hvis det er litt annerledes kvalitet på videoen denne gangen enn forrige video, er fordi jeg har ikke ringlighten min her. Jeg er hjemme hos mamma din nå. Litt rart å si det, fordi jeg har flyttet ut. Jeg tror det er ganske greit lys. Jeg tror ikke det er så ille. Ja. Nei, men nå skal jeg slutte å mase, for jeg har virkelig lyst til å åpne denne pakken. Så, jeg har litt glemt hva jeg har bestilt. Jeg husker liksom noe av det, men det er litt gøy egentlig. Ok. Excited! Ok. ja. Jeg vet ikke hva jeg skal begynne med, det er liksom sånn. Ok, jeg skal vente med den ene, for den ene tingen er, jeg bare så den her, og den må jeg ha, den er så morsom. Men det første jeg ser er this sweater fra Calvin Klein. Jeg personlig, altså hvis jeg først skal gå med sånn hettegenser og sånn, så er det nødt til å være veldig sånn, sånn som denne her, dritfin. Altså litt sånn, jeg er super forklare, men jeg liker på en måte at det er litt sånn, jeg liker ikke når hettegenser er sånn kjempesvære, men jeg liker at det er litt sånn, en fin logo på de, eller at de er bare veldig sånn fine og enkle. Og den der uten hette da, det liker jeg veldig godt, så ja, jeg bare så den her bare, fint, vanlig hvit, jeg trengte en hvit genser også, så passer den, ja, det synes jeg den passer, ok, skal jeg prøve det på? Jeg må jo nesten det. Men den ser sånn ut. Åh, den ser så fin ut. Ok, jeg skal prøve det på 2 sekunder. Der knipset jeg sånn at liksom denne lyden skulle komme og nei, jeg knipset sånn at liksom jeg skal skifte og så bare, new sweater, men jeg har ikke peiling på hvordan man gjør det, så vi får se hvordan det blir når jeg redigerer. Men sånn ser den ut. Veldig enkel og fin. Fint en svart bukse. Jeans. Ja. Veldig fornøyd. Den var dritfin. Så link in the description. Neste. Ok, jeg kan vise den morsomme greien. Lol. Det er jo sånn jeg synes det er kjempe morsomt her. Men jeg viser den, for jeg må egentlig bare ha den under til det antrekket som jeg skal prøve neste. For det jeg har sett. Men det er denne t-shirten her. Åh, den er så morsom. Hvem får nok av white t-shirts og sånn? Det er liksom, ja. Jeg elsker å bruke t-shirter til kjørt og alt mulig. Så, så kul. Det er denne. No, please don't send nudes. Please don't. Men jeg synes den var så kul, den var bare sånn hvit med rød skrift på, men jeg bare likte den veldig godt. Og jeg synes at teksten på den var dritvitt, så jeg bare, da sto liksom humoristen inni meg og bare, nei, da sto liksom humoren, eller humoristen, hva heter det når man er en humorist? Lov, jeg er utdannet norsklærer, herregud. Men jeg synes jo at det var veldig morsomt da. Og han var jo liksom fin, så herregud, why not? Jeg skal prøve den på, 2 sekunder. Nei, det var ikke det. Sånn, altså dønn. Bare skjønn.
dritkul. No, please don't say nudes. That words to live by. Var ikke den dritkul, hallo? Ikke noe enig med meg. Den dritkul, og ja. Wow, jeg så litt brun ut. Link in the description, guys. Så snakket jeg om et set, for jeg tenkte bare at jeg kunne ha den t-skjorten under, eller bare noe da, det kan jo være kult. Men jeg tror egentlig jeg vil ha en helt plain da, men det er et set. Så jeg tenkte å prøve på noe. Og det er så sykt kult og fint, og fargen er bare, og jeg trenger mer farger i klesskapet mitt, for jeg har faktisk vært litt flink til det i det siste, for jeg kjøper alltid sorte klær. Jeg føler meg veldig, veldig sorte klær. Men nå har jeg blitt flinkere til å kjøpe liksom jakke med farge på, eller ja, et eller annet som ikke er svart. Og jeg så dette setet, jeg bare, yes please. Det er sånn, jeg må kjenne, for det ser ut som det er sånn velurstoff på det. Eller hva man kaller det. Altså, oh my god, dritfin. Åh, jeg dør. Åh, nå vil jeg prøve det med en gang. Og, ja, vent da. Nei. Ok, og det er et kjørt til. Håper det passer. Jeg koser meg litt for mye i det siste. Neida, det skal nok passe. Oh my god. Ok, det var faktisk sykt kult sammen med den t-skjorten. Ok, entusiastisk fordi at jeg synes det er så gøy å få klær i posten. Og alt så langt er dritfint. Så, ok. Oh my god, den var fin. Åh, se så fin jeg var i den. Hallo. Se så fin. Åh, den var dritfin. Ok, se fargen. Det var faktisk litt kult med den t-skjorten nå, var ikke det? Jeg synes det var dritkult. Åh, kanskje jeg skal gå så på Kygo-festival på lørdag? Ok, den var seriøst dritfin. Ok, sannhetens time, nå skal jeg prøve å kjørte på. To sekunder. Vise, men se det fine setet da. Og så har jeg bare tatt t-skjorten liksom ned i. Så, dritkult! Jeg gleder meg så mye til å gå med dette setet. Så, her er en siste ting. Og, ja, jeg bare så denne bare sånn. Og så så jeg Shani Grimmon, det er en YouTuber jeg ser på. Hun hadde lik, så jeg var sånn, åh, den vil jeg ha. Så, ja. Og jeg, sånn, jeg går aldri med joggeklær. Men når jeg først skal gå med det, så må det være litt sånn fint og litt sånn, ja. Så jeg trenger litt det når jeg skal siste år på skole og trenger litt comfy clothes to walk in. Og det er denne, åh, dritfin. Dødsfin, og jeg måtte bare ha den for det. Åh, herregud, står for barn. Jeg er så entusiastisk. Sånn. Den var jeg bare, ok, seriøst. Den var så behagelig å gå med. Altså. Sånn ser den ut. Og passformen var dritfin. Han var helt perfekt. Jeg skal også skrive hva størrelse jeg har i klærne under. Jeg kan si det, men denne tok jeg små i, for at igjen, jeg liker ikke når genserne mine er sånn skikkelig som baggy, så jeg liker at de på en måte er, altså de er fortsatt komfortabelt, men at de liksom sitter litt fint på. Så den har jeg i små, og denne t-skjorten har jeg i medium. Og merket den var litt liten i størrelsen faktisk, så hvis du skal kjøpe den, så kanskje gå en opp. Og i det blå setet, så har jeg medium. Og de er passet helt perfekt. Og i Calvin Klein genseren så hadde jeg også størrelse small. Så ja, jeg er dritfornøyd med alt jeg fikk. Og det er liksom sjeldent at noe passer eller at det er et eller annet. Men det er sånn, nei, jeg var liksom ikke like fin på. Men jeg var dritfornøyd med alt derfra. Jeg gleder meg til å gå over alt sammen. Jeg har også en rabattkode til dere, så dere kan få bruke inn på jakeyard.no. Hvis dere likte veldig godt noe av det jeg prøvde i dag, så kan dere trykke på linken under. Hvis dere
kjøper over 500 kroner, så kan dere få 15% avslag på det kjøpet. Da må du skrive inn rabattkoden INEK15. Det gjelder ikke salgsvarer eller sånne deals eller kampanjer. Rabattkoden var ut 10. september, så be quick. Gjerne kommenter under det produktet eller det plagget dere likte best på meg. Og gjerne kommenter hvis dere har bestilt noe av det samme selv, så blir det veldig kult. Så kan vi talk about that together. Jeg snakker veldig mye engelsk i videoen, men jeg gjør det. Så jeg håper dere likte denne videoen. Tusen takk til Junkyard som vil gi meg disse produktene. Jeg setter sykt stor pris på det. Og hvis du kommer helt til slutten av denne videoen, så vil jeg bare si tusen takk for at du står på. Altid så sitter jeg sykt stor pris på om du kommenterer under, om det er noe dere har lyst til å se på kanalen min. Nå må jeg veldig mye, så jeg skal avslutte videoen her. Nå må jeg bare spise frokost og komme meg på skolen. Og så snakkes vi i neste video.